Stolsen. Trening. Utsikt. Jogge. Krype. Se. God trening. Slitsomme trapper. Stolsen. Mitt rom, der tankene kan strømme, der notene kan sveve, hvor hjernen min kan rømme, og musikken min kan leve. I mitt rom, jeg finner fred. Ja, mitt rom er et fantastisk sted. Der kan jeg lukke mine øyne, og forsvinne fra hverdagens press. På biblioteket kan man finne mye rart. Om man leter gjennom berg og bøker, gjennom evigværende hyller, vil man finne det man ikke leter etter. Slik som denne boka om utagerende samer, som min venn fant når hun letet igjen mellom hyller på samme måte som man kan lese mellom linjene for å finne det viktige i bøker. Hei, mann. Jeg har ikke penger. Dette er fløyen. Når jeg var liten, så pleide jeg å dra her hver søndag. Sammen med storebroren min og faren min. Jeg har veldig mange gode minner herfra. Thank you.
Jeg vet ikke, jeg begynte å se på at jeg hadde glemt Mac igjen, og så var det ikke også nice. Så det er jævlig kjedelig. Vet du meg, Maner? Dette er videoen min, folkens. Du fikk en meget nice video. Virkeligheten mister begrepet, hvor livet føles dødt, der jeg alltid mister grepet, der det er bittert, ikke søtt. Jeg stryker ensomhetens ansikt, rører tomheten som henger, til det limer seg til mine fingre, og hendene mine brenner. I det kalde, lune hjørnet, utenfor barneskolen min, hvor jeg alltid satt alene, og brukte ikke tiden din. Dette er en video av et frossenbrann som du kan finne i turløypen på Munkebollen. Før vannet ble frosset over, pleide ender å vise seg her, men jeg tror de har dratt vekk på grunn av vinteren. Jeg synes det er et veldig pent sted, og hver gang jeg går opp der, tar jeg litt tid til å nyte utseendet av det vakre vannet. Det var lavt så var det, men så bare... Det var ikke svart på sånt sted. Det var litt stille. Tidlig om morgenen står vi opp, for å jobbe til sent på dagen. Dette er skolelivet for en ungdom og et barn, og det kommer til å bli skolelivet for noen voksen. Når vi er ferdig med skolen, kommer vi i jobb, akkurat samme. Vi står opp tidlig om morgenen, jobber til sent på dag. Dette gjør vi hele livet, i kanskje 60 år, fordi at vi skal ha en god død. Når vi ender opp med å bli så gammel at vi ikke har noe mer å tilby til samfunnet, så kan vi bruke de pengene vi har tjent opp for å ha en god død.